Det er ikke lett å leve i Norge i dag. Strømprisen har gått opp med mange kroner per kilowattime, og for mange norske familier er det vanskelig å få økonomien til å gå rundt. Nedstengninger, som absolutt var unødvendig og veldig krevende for mange, gjorde at nordmenn måtte finne måter å kutte hjørner på for å få pengene til å strekke til. De høye strømprisene vi har nå er salt i såret for nordmenn. Nei, skru av TV-en. Det koster 6 kroner for strømmen i dag. Finn på noe annet. Spill Yatzy eller et eller annet. Det er mange grunner til at strømprisene er blitt så høye som de er. En viktig grunn er ACER-avtalen, som gjør at vi må selge strøm til Europa uten at vi som forbrukere får noe særlig igjen for det. I tillegg er det moms. Og momsen øker etter hvert som elavgiften øker, strømprisene øker, nettleie øker, Enova-avgiften. Alle disse tingene er med på å gjøre strømmen dyr. Dessuten så har EU sluttet å produsere stabile kraft. Alt dette er politikerne sin feil. Dette ser vi gang på gang. Politikere som sier en ting, og så gjør de noe helt annet. Denne gangen skulle det være vanlige folk sin tur. Sånne tomme løfter, løgner, ja, rett og slett svindel, det er noe jeg ikke ønsker å se mer av. Heldigvis så finnes det alternativer. Faen, tomt batteri. Ja, hei, du, kunne jeg lånt litt strøm til hekksaksen min? Kabelen er ikke lang nok. Skal du klippe hekken klokka 10 om kvelden? Vi i Liberalistene mener at norske folk ikke skal være noe melkeku for staten. Vi er lei av griske politikere som stadig øker skatter og avgifter mens de selv har millionlønninger. Vi vil jobbe for at skatter og avgifter blir lavere, slik at din hverdag blir enklere. For det skal være ditt liv og ditt valg. Ditt liv, ditt valg. Stem på Liberalistene!